Genesis er en familie for naturlig svekket hår og tendens til håravfall. Naturlig skjørt hår søker en spesiell type styrke. Aminexil, ingefærrot og stamceller fra edelweiss skaper en skjønnhetsløsning som reduserer håravfall og styrker naturlig svekket hår for reduksjon av håravfall og knekte hår. Familien består av to hårbad, fondant, mask, et serum og et ampullprogram og en beskyttende termikspray. Ampullprogrammet brukes hver dag i 6 uker for å redusere håravfall og styrke hodebunnen. Liv i en formel som masseres inn i hodebunnen. Serumet brukes etter hver vask og påføres på rengjort og pleiet hår og hodebunn for å styrke, nære og forebygge perioder med håravfall.